Jeg tenkte å snakke om hvordan vi kan prøve å forstå kreft litt bedre. Jeg er en molekylærbiolog, og jeg jobber som postdoktorforsker i gruppa Prostomics. Og det vi hovedsakelig gjør, er å bruke fryst vev, som er donert etter operasjon, til å forske på prostatakreft. Og som du ser her et bilde av de prøvene som vi jobber med. Og de er par-3 millimeter store, så de er ganske små. Og målet vårt med å forske på prostatakreft er å få en bedre forståelse av kreftbiologi, men også kunne finne nye kliniske markører som kan brukes til å behandle pasienter. Og for å oppnå disse målene så prøver vi rett og slett å bruke så mange ulike analysemetoder som overhodet mulig på de samme små vevsprøvene. Vi vil gjerne utnytte og tyne ut så mye informasjon som vi bare kan. Dette koster jo litt penger og er ganske tidkrevende. Så er det egentlig nødvendig? Det skal jeg komme tilbake til. Først et lite krasjkurs i prostata. Så prostata er en kjertel som befinner seg rett under blæra hos menn. Og hvis vi tar et tverrsnitt, så ser vi at i midten så går urinrøret gjennom, og så har du sånne forgreininger av kjertler. Og hvis du zoomer inn på en av disse kjertlene, så ser det litt sånn her ut. Du har 2 hovedkomponenter. Du har det vi kaller stroma, eller støttevevet. Og så har du selve kjertlene. Og kjertlene sin oppgave er å produsere prostatasekret. Dette er en væske som inneholder litt sånn forskjellige snacks og godsaker til sædceller som av og til kommer svømmende forbi. Så langt så virker det jo ganske enkelt. Men ser du litt mer på detaljene, så ser du at kjertlene består av epitelieceller og basalceller. I stroma finner vi muskelceller, noe som heter fibroblaster, og mange forskjellige typer immunceller, i tillegg til noen andre celler som jeg ikke har tatt med. Og alle disse cellene er viktige, og de samhandler og snakker med hverandre og får vevet til å funke sånn som det skal. Men i tillegg til at du har alle disse cellene, så i hver celle så er det også et virvar av forskjellige molekyler som driver og styrer på. Så du har DNA, som er genomet, eller arvestoffet vårt. Og på det DNA-et så har du også forskjellige metylgrupper som er satt på, og så hjelper med å bestemme hvilke gener som skal være av, og hvilke som skal være på. I tillegg så kan du også gjøre avskrift fra DNA-et, som er RNA, eller genuttrykket. Og så har du et helt enormt repertoar av forskjellige proteiner som gjør masse ulike oppgaver i celler. Og så har du metabolitter, som står for metabolismen. Poenget er at vev og celler er noe veldig kompliserte greier. Og vi skjønner ikke alltid hvordan det fungerer når alt er normalt. Og når du hiver inn kreft inn i bildet, så blir det ikke akkurat noe mindre komplisert eller forståelig. For kreft, det er en heterogen gruppe med celler. De er ikke like, de er ulike. Og i tillegg til å være ulike hverandre, så får de også alle cellene rundt til å fungere på en annen måte. Så det er ganske frustrerende. Det må liksom være så komplisert. Så for eksempel, hvis vi ser på en prøve i vårt datasett. Vi har disse vevsprøvene, så vi kan ta tynne snitt ifra, og så kan vi farge, sånn at vi ser hvilke celler som er der. Og hvis vi ser i mikroskopet, så ser vi at du har områder med stroma, eller støttevev, og så har du også normale kjertler, i tillegg til kreft. Og her så ser vi også at det er Gleason 3+4. Det betyr at
kreftområdet her inneholder forskjellige typer kreftceller med forskjellige graderinger og alvorlighetsgrad. Og den prøven her er ikke noe unik. Den er tvert imot en ganske typisk prostatakreftprøve. Så hvis vi har lyst til å gjøre målinger av hele prøven, så får vi kun gjennomsnittet ut. Da klarer vi ikke å se hva som skjer i stroma og hva som skjer i kreften. En mulig løsning er å gjøre molekylær avbildning. Så da kan vi ta målinger piksel per piksel på snittet eller på prøven, og så kan vi se hvor molekylene befinner seg. Så det molekylet her for eksempel, er hovedsakelig høyest konsentrasjon i normale kjertler, og mindre i kreft og i stroma. Derfor er strategien vår å bruke mange forskjellige molekylære avbildningsmetoder, sånn at vi kan måle mange forskjellige molekyler. Og I tillegg til det så har vi også gjort flere tradisjonelle gjennomsnittsmålinger. Og det å gjøre det på denne måten, det gir oss frihet til å forske på prostatakreft fra veldig mange innfallsvinkler. For eksempel så har vi det ene prosjektet, så har vi sett på normale kjertler som er helt tett inn til kreften. Og selv om de ser helt normale ut, så er det noen immunsignaler som er rar og unik. Og så har vi sink- og sitratmetabolisme, som er en veldig unik mekanisme i prostataen, og som endrer seg når du får kreft. Så da vil vi selvfølgelig se på normale kjertler og sammenligne det med kreft. Og fettmetabolismen skjer hovedsakelig i kreftcellene. Og så har vi den kjente biomarkøren SFRP4, som vi har funnet ut er hovedsakelig uttrykt og produsert av celler i stroma. Og da vil vi selvfølgelig zoome litt mer inn på stroma. Så alle disse prosjektene ser på ganske forskjellige mekanismer som endrer seg i prostatakreft. De omfatter forskjellige molekyler i forskjellige deler av vevet. Og vi kunne ikke ha forsket og sett på alle disse mekanismene om vi ikke hadde gjort forskjellige avbildninger og målt forskjellige molekyler. Kreft påvirker hvilke celler som er i vevet. Og i tillegg til det så påvirker det også alle de molekylære prosessene som skjer i disse cellene. Så for å kunne utvikle fremtidens behandlinger og finne bedre diagnoseverktøy, så er vi helt avhengig av å kunne prøve å forstå og få hele bildet av kreft. Takk for meg.